ta jeg gjør video og tås om noen ting, så det vi kvart så at huskått eller trångten til å gjøre video til årsaker omkring samtale har vi haft utsøkken dagen eller undanfærre, du vet da, undanfærre. Og så, men video gjør jeg avnavngivet, det gjør jeg i hverhalden å se at jeg ble årsaker omkring samtale og anmynter og at det så, og at det aktuelt, og så tås jeg det avnavngivet, og så tås jeg i hverhalden å se. Så tås jeg til malevne, tinge. Og så, du vet, og det som motiverer meg til, det er noe som jeg har i hjertet, du vet. Det er en trångt om at si noen ting om det. Og så sånn som en malbærer med kanskje oi tog innslag noen ganske herlige og knorslott. Det er ikke noe personlig til møte noen som jeg har tåset vi, men det er anstigten for tog tingene. Det er det som er. Og om vi kaller omkring knorl og lorstenda og sånt, det er, ja, men ta tåset, altså innslag er til det som lorster. Og kaller det knorl og lorstenda eller et eller annet drump og hva andre kan finne på å kalle det, så det øyne kvør som lorster som rangomin strikene. Rangomin strikene, det altså, avgjøre myndeløgjen Guds år, og jeg sier Guds år, sier hetta, la meg lese det for der. Var du ikke avs ned, og så motar du med det, ja, så det en drumper og en lorstende. Så kan det være beit han som tar seg vi, eller øyne av dem som tar seg vi, kanskje tar seg vi trutja personer, og hver så som lorstenden og drumperen, kanskje parstvis annar, og kanskje møyre hin, eller kanskje atle trutjer. Det det typisk. Men poenget ikke at finne fram til hver det nå, hva snakker han om og ditt og datten. Nei, et hos innslag til øyne som lortar. Og innslag om evne. Innslag ikke om noen person, innslag om evne, og jeg tås inn i ditt hjerte. Og det som jeg vil tås inn i ditt hjerte, det du skal elska og øttast god, og det gjør du vi at elska og øttast hans år, det som han har sagt. Det som han har sagt. Og det alt Guds år, legg mest til Jesus på første av Satan, og han siterer i 5. Mosebok, trutja ferier, og til innanfor trutja blæsuger, hans tru sitater eller til rettelig tøtt innanfor 5. Mosebok, og til var avgjøre myndeløgjen. Sars du, det finnes ting i Guds åre som definitiv, som lyser nekka fra Guds munne, og du finner fram til det, og du sørst heter en avgjør sannløgje. Avgjør sannløgje. Så kan det være et eller annet som Guds munner sier vi levitaprestene, tar skulle gjøre det og det. Og så det ok, det har vi det å gjøre, men kan det ikke relateres til noe annet? Kunne vi lære noe av det? Jo, som regel. Altså, alt Guds år sånn at det bor sannløgje ut i. Og du skal lete det opp. Men det omgang til bare isolere. Det i relasjon til andre brott, andre stø, andre skriftstø og i skriftene. 2-3 som regel. 2-3. Tog at vi vittnesbord hver søk skal standa først vi vittne av 2-3 vittnen. Vi munnen av 2-3 vittnen. Og med reglene galtande i alle stedene. Også i Guds året, du bygger en sannløg at du lett ikke stande isolera, men du relaterer det til andre ting. Og også i hverhalden seg. I hverhalden seg i Guds året, og så relaterer du det til tøyner omstøver. Og det det som vi gjør. Ja. Så at ikke hoksa personligt, ikke løyda etter hva nå innan hva strøy, nei, det ikke strøy. Det går ikke ut på strøy.